Andrew Thomas sin historie og filosofi forelesning på VG2 om opplysningstid fortsatt i uke 4 og 5. Og jeg har kalt det for opprinnelser fordi det er innfallsvinkelen, men det vi faktisk skal gå gjennom det er politisk filosofi. Vi skal studere en del av de politiske filosofene som er store i opplysningstid, og det er i opplysningstid at de store innflytelsesrike politiske filosofene slår til. Hvis du studerer statsvitenskap i dag, så studerer ikke Thomas More, dessverre. Du studerer Hobbes og Locke. Men akkurat sånn som Thomas More, så kommer disse folka med noen historier, med noen opprinnelseshistorier, med noen myter om ting som det er ikke historieskriving, det er en type lignelse på en måte, for det å fortelle oss noe om politikk. Opprinnelseshistorier har vi mange av, for vi har sett på en del allerede. Vi har snakket om Adam og Eva, som på en måte skriver opp den store, gir oss en fortelling som sier oss noe om domestisk og samfunnsmessig og politisk orden. Men vi har også studert Pandoras boks, som snakket om at gudenes verden ble bare helt forferdelig først da mennesker kom på bildet. Både Adam og Eva og fortellingen, og Pandoras boksfortelling legger all skylda på en dame. Men så må jeg innrømme, da jeg skrev historie, da vi snakket om historiske innfallsvinkler til Mesopotamia, førhistorie, Så ga jeg en politisk historie om hvordan politiske styrere, hvordan politisk styring begynte, ble til. Og jeg hadde ikke noe stort bevis på det, men det virket naturlig på den tiden. Vi snakket om at ingen av de store teknologiske fremskritt i Mesopotamia med vann, og samarbeid rundt vann kunne skjedd uten en eller annen type styring. Og vi snakket om hvor viktig det er at noen styrer, noen megler, altså at det er en form for koordinering mellom mennesker. Og dermed var det politisk ledelse. Men altså, det er ikke noe bevis på at det var et menneske som en gang sa, se her på dette vannet. Hvis du og jeg skal være enige om vann, så trenger vi en politisk leder til å megle imellom oss. Og det kunne like gjerne ha skjedd med en komité som var utrolig utviklet. Og det er rart nok at samarbeid førte nesten alltid til et enevelde, eller liksom en hersker. En hersker som hersket alene. Så poenget er at vi er nødt til å lage politiske historier for å forklare vår nåværende historie, og det er den typen historie, den typen mytologi som vi skal studere i dag med opprinnelseshistorier. Vi har som sagt fått noen sånne historier allerede. Vi har Platons myte, og vi har Augustins politiske grublinger. Platon hadde en myte om en hule og hulelignelsen. Men det var handlet om kunnskap, ikke sant? Han hadde også en politisk myte som handlet om metallene, der han foreslo at man kunne fortelle en myte til, han var i stor grad imot poetene, imot diktning for det meste, men han hadde en myte som han syntes ville vært politisk nyttig, å fortelle alle at det finnes tre forskjellige typer menneske. Det finnes mennesker med gull i blodet og med gull i sjelen. Det finnes mennesker med sølv i sjelen, sølv i blodet, og det finnes mennesker med jern eller brons. Og de tre kategorier mennesker finnes bare. Og vanligvis så går det fra far til sønn, men man kan tenke seg at det kan forandre seg, og det trenger ikke å gå med fødsel, og man kan oppdage mennesker som trenger å skifte klasse. Men han brukte den myten for å overbevise folk om at det var tre klasser. Det er naturlig og logisk at det skal finnes tre klasser i byen, og folk skal være fornøyde med de tre klassene. De bare finnes, du trenger ikke å slite imot dem.
Og det noen som har skrevet i sine prøver at Platons system, klassesystem, ligner litt grann på føydalsystemet, og det er helt riktig. Det som er en stor forskjell, er at Platon ville at klassene skulle være ganske statiske, mens i føydalsystemet så går det i hvert fall an å tenke seg mennesker som går oppover og nedover i systemet. Det var nok ikke veldig lett. Vi har ikke norsk sosial mobilitet ennå. Men det er en stor forskjell og en stor likhet mellom Platons system og føydalsystemet. Men denne myten som han forteller, forteller han for ordens skyld. Han prøver å få det til en politisk middel. Vi må huske at Platon argumenterer imot de sterkes makt, at might is right, og han prøver å få til et system der, der de beste styrer, det er filosofene som skal styre verden, det er de som har gull i blodet. Så det er i hvert fall bedre enn at det finnes mennesker som de facto som er bare sterkere. Det er en forbedring på denne ideen, fordi det er en åpenbar ordning på verden, at de sterkeste har best mulighet til å være vellykket. Og heller om det går på valg av mennesker som er bare flinke, intelligente, kloke. Ok, Augustin resonerer derimot, det er ikke en helt opprinnelseshistorie, fordi han har kjøpt en opprinnelseshistorie allerede, det vil si at han tror veldig på Adam og Eva som en opprinnelseshistorie, men han forklarer politisk makt ved å si at ved begrensede midler så kommer vi til å trenge politisk ledelse. Men så sier han, og vi må huske at det er her religion kommer inn i bildet, i et åpent samfunn, eller i en tidlig fase i samfunn, så kommer alle til å leve i fred når de eneste midlene som de trenger er ubegrensede midler. Og derfor er religiøse mål i en stat, det er de som fører til fred, fordi religiøse ressurser er ikke begrensede. Det er først når det er begrensede midler, når det er sekulære politiske ting som må organiseres, når det er snakk om sikkerhet og raseri og misunnelse over hverandres vellykkethet, at vi trenger politisk ledelse. Men i utgangspunktet for religion, så er det ikke nødvendig. Fordi vi trenger ingen fordeling. Vi trenger ingen rettferdig eller urettferdig fordeling, fordi alle får til alt uavhengig av hverandre, ingen konkurranse. Ok, den første store opprinnelseshistorien hører til engelskmannen Thomas Hobbes i sin bok Leviathan. Og uttrykket som dere nok bør si så snart dere... Dere hører ordet, navnet Thomas Hobbes, er alles krig mot alle. En krig av alle mot alle. Fordi det er det som Hobbes sier at vi har når vi ikke har politisk ledelse. Uten politisk ledelse så er alle egoistiske mennesker i krig med andre mennesker. Og det er en såpass, det er det som er uttrykket, og så er det den berømte sitatet om at menneskelivet er ensom, fattig, ekkel, dyrisk og kort. Og livet er kort, det er det, men det er kanskje like greit, ifølge Hobbes. Så, men her har jeg veldig lyst til å illustrere dette med alles krig mot alle. Det er ikke bare to mennesker, det er ikke bare megling, det er så lenge vi har et større samfunn, så er det alle som er interessert i å få andres eiendom. Og jeg er redd for at jeg ikke klarer å si dette bedre enn Hobbes. Og Hobbes sin engelsk fra 1600-tallet, det er ikke så vanskelig å forstå, så jeg skal gi dere et kort sitat fra kapittel 13 i del 1 i Leviathan. Whatsoever therefore is consequent to a time of war, where every man is enemy to every man, the same is consequent to the time, wherein men live without other security than what their own strength and their own invention shall furnish them withal. In such condition there is no place for industry, because the fruit thereof is uncertain, and consequently no culture of the earth, no navigation, nor use of the commodities that may be imported by sea, no commodious building,
no instruments of moving and removing such things as require much force, no knowledge of the face of the earth, no account of time, no arts, no letters, no society, and, which is worst of all, continual fear and danger of violent death, and the life of man solitary, poor, nasty, brutish, and short. Og jeg merker at jeg tydeligvis har hørt litt for mye på Hobbes, fordi jeg sier sånne ting litt selv, og legger merke til at han sier at jo, for at du skal kunne ha ordentlige bygg, ordentlige instrumenter, ordentlig teknologi og kunnskap, så må du ha politisk ledelse. Og det på en måte det som var min tese om, om Mesopotamia og førhistoriens utvikling. Hobbes på en måte i en litt Machiavelli tradisjon her, i den forstand at han prøver å si, slik det bare. La oss være realistiske. Hvis, med mindre jeg vet at politiet til stede, så kommer jeg til å ta dine ting, altså. Med mindre jeg får en moralsk system, så aksepterer jeg ikke at du har bedre mat enn jeg. Jeg kommer til å rappe alt du har, jeg kommer til å ta dine penger, jeg kommer til å ta din kone, og jeg kommer til å ta dine eiendeler, og jeg kommer ikke til å akseptere at du bor på mitt land. Uten politisk styring, sier Hobbes, så dette bare sånn vi Alt annet bare naiv optimisme. Du må ikke tro at ting av mennesker snille. Så ja, ok, kanskje en pessimistisk syn på verden, men et utrolig sterkt argument, fordi jeg kjenner meg litt igjen, at jeg egoisme. Jeg må ha grunner til ikke å være egoistisk. Hobbes sitt system sier at jo, for at vi skal komme oss unna denne her krigstilstand, så må vi delegere en god del av vår makt over oss selv, eller vårt ansvar for å beskytte oss selv, og våre krigsfunksjoner til en sterk styringsmyndighet. Men merk her at dette her bare han bygger på frykten vår, ikke sant? Vår frykt for hverandre. Og dermed, men det ikke en uvanlig politisk trekk. Du bekymret, så bør du bør du ha en politisk styre til å beskytte deg. Så primære funksjon til politiske myndigheter at de beskytter oss. De til stede for å beskytte oss. Det som Hobbes ikke har noen begrensning til politisk makt. Han bare, i den grad vi i fare, så må vi gi politisk makt over oss selv til en politiker. Det er dette som britisk demokrati tydeligvis lever på. Og det et problem, fordi det er en demokratisk system, kanskje. Fordi alle vi må stemme på en leder. Det ikke noe konger nødvendigvis. Det er en begrunnelse for politisk ledelse. Men vi har delegert en makt som vi ikke klarer å gjøre noe med. Det Leviathan, som alle vi nødvendigvis har valgt inn, og da må vi bare akseptere at de som vi har valgt inn har makt over oss. Og det er i strid med en del andre prinsipper, og Voltaire, den franske tenker, han mobbet britisk demokrati for nettopp dette. Han sier at jo, briter velger inn sine politikere en dag hvert fjerde år, og de lydige mot seg resten av tiden. De har en dag av frihet, og resten av tiden må de være politisk lydige. De ufrie resten av tiden. Men det en kraftig kritikk mot enhver demokrati, egentlig. Ok, Locke, John Locke, som vi har snakket om, som han var en av de som kritiserte Descartes, så han en av de empiriske filosofene. Han ligner veldig på Hobbes, han sier også at vi delegerer, eller vi låner makten vår, og da det sikkerhetsmakten, vår makt til å beskytte oss selv, til å forsvare oss selv, dem låner vi til staten. Den store forskjellen og grunnen til at Locke kalles for en liberalisme,
For Locke så er det bare et lån. Det er reelle begrensninger på politikernes makt. Og så snart vi kan legge merke til at kongen eller den som vi har valgt inn slutter å gjøre det de skal gjøre, så kan vi trekke tilbake makten. Også det er begrensninger. Men folket her er egentlig de rike og de adelige, så det er ikke før 1820-tallet at vi har en ordentlig folk, altså vanlige borgere, som vanlige mennesker som velger inn sine politikere. Men samtidig, det var ingen land som hadde en sånn allmenn stemmerett på dette tidspunktet. Og det er akkurat det samme som i Magna Carta. Så her ser vi en typisk britisk, eller i hvert fall engelsk politisk tradisjon komme ut. At i 1215 så prøvde tydeligvis kong John Lackland fra Robin Hood-legenden, som var en ordentlig konge. Han ble tvungen til å skrive under på et dokument som het Magna Carta, som i stor grad begrenset hans myndighet. Det var begynnelsen til den britiske politiske tradisjonen. Men vi feirer det veldig mye, men det er ikke en folkelig politikk. Det var en adelig politikk. Det var de store eiendomsforvalterne som fikk fordelene. Ok, og nå kommer Frankrike inn i bildet. Vi har to britiske filosofer, og nå har vi den store franske filosofen. Og Rousseau ligner ikke så mye på de to andre, men han har en opprinnelseshistorie, han også. Men for han så er det en katastrofehistorie. Husk katastrofehistoriene, ikke sant? De kommer opp igjen. Fordi den store katastrofen var sivilisasjon. Det er styring som ødelegger oss. Opprinnelig så måtte vi ikke beskytte vår private eiendom, eller søke etter andres, ifølge Rousseau. Vi kunne bygge på vår overlevelsesinstinkt og naturlige sympati. Det er først når vi oppdager moralitet og idealer om å bli fullkomne mennesker at vi mister evnen til å være autentisk. Så det er vanlig å slå og sammenligne Rousseau med Hobbes, der Hobbes synes at alle mennesker er ekle, fæle mennesker, og Rousseau sier at det er deilige, edle mennesker som gjør alt godt, som ikke kunne tenke seg å stjele. Er dette naivt? Jo, ja og nei, altså absolutt naivt om menneske, kanskje, men veldig kritisk til samfunn. Og Hobbes er på den andre siden veldig naivt om samfunnet. Altså han synes at konger er så deilige, de er bare interessert i å beskytte oss, ja, særlig. Så Rousseau er mye mer kritisk til samfunnet. Det er Rousseau som på en måte begrunner den store kritiske tradisjonen i Europa. Vi finner gjenklang av Rousseau gjennom hele 1800-tallet, og ikke minst hos Freud i sin bok Ubehaget i kulturen, som på engelsk heter Civilization and its Discontents, folk som er misfornøyde med sivilisasjon. Fordi Rousseau sier at det ikke nødvendigvis er bra med våre byer, og tettbebyggede byer og industrielle utvikling. Han snakker om den edle villmannen fra før moralitet, som var fornøyd med et enkelt liv. Men samtidig så var denne edle villmannen ukommuniserbar. Altså, det var ingen samtale mellom disse, men den siviliserte og den usiviliserte mennesket. Den ene er ikke bare førhistorisk, det er utenom historie. Historie er en del av problemet, ideen om at vi går fra et sted til et annet sted, og at utvikling, at vi er interessert i å utvikle oss, det er det som er problemet, fordi det er en uoppnåelig mål. Når du først er fornøyd med livet ditt slik det er, så slipper du å prøve å utøve politisk makt over naboen din. Så veldig kritisk til vanlig politikk, og dermed har vi eller til den politikken som har utviklet seg. Og Rousseaus ideale politisk system, i den forstand han var for, og han hadde forslag for hvordan vi skulle styre moderne stater, men det var direkte demokrati, der etter hvert mennesker kan si enhver ting.
og kan utøve sin frihet og bidra til politikk direkte på en direkte og umiddelbar måte. Og dermed er den veldig begrenset til små bystater, sånn som vi har sett i renessansen og i antikken. Funker på en måte ikke fullt så godt for en hel stat, en enorm stat som Europa har blitt til. På mange måter så kan vi si at Russo er den som lever minst med tida, men som hvis idealer har strøket mest opp til ute i fremtiden. Men det er nesten som han har fullstendig ignorert de store territoriale utviklingene i renessansen og utover. Så, interessant nok, Rousseau har mange disipler, inkluderende min store helt Foucault, men han har fått kraftig kritikk nå i det siste, ikke minst av en bok, jeg tror den fra 2009-2010, eller noe sånt, fra professor Steven Pinke, som heter The Better Angels of Our Nature. Og der er Pinke veldig for vår nåværende sivilisasjon, fordi han argumenterer at det rett og slett har vært stadig mindre drap i menneskets hysterie. At det er, vi lever jo i den mest fredselskende og siviliserte tida. Her er mange bølger, her er mange meninger, og beviset hans er kanskje litt historisk problematisk, og har vi tid mot slutten av skoleåret, så skal vi absolutt gå inn i Steven Pinkes teser, fordi det er knallinteressant. Ok, her er kildene, og jeg kan anbefale å i hvert fall slå opp et par av disse bøker og bare bla gjennom dem, fordi det er stort sett korte bøker. I hvert fall de nyere Hobbes, Locke og Rousseau. Hva kan vi si av bakgrunnen for dette? Hva var det som fikk disse tankene i gang? Hvorfor eksploderte alle disse opprinnelseshistorier i opplysningstida? Jo, det er den åpenbare innflytelse som vi så spesielt med Rousseau, at europeisk ekspansjon i ulike land, både i øst og vest, at europæere har et møte med det de oppfatter som primitive folkeslag, og med land som de bare går ut i og befolker som om de var tomme. Stammer og mennesker som de rett og slett oppfattet som usiviliserte. Det var en selvfølge for europæere i 1600- og 1700-tallet å sammenligne folkeslagene som de møtte med for eksempel Adam og Eva. Så her oppfattet de at de hadde møtt mennesker i sin opprinnelige tilstand. Men så er det en annen stor europeisk tradisjon, og det er unntakstilstand, som er en del av romersk lov som har blitt med alle, som har vært gjennom alle de store juridiske utviklingene i middelalderen, og fortsatt er på plass den dagen i dag. Og unntakstilstand handler om at du kan få en, man kan rettferdiggjøre mer eller mindre absolutt makt, bare hvis man er i ekstrem krise. Og vi hører unntakstilstand i nyhetene den dagen i dag, for eksempel når det er brann i store deler av California, for eksempel, så var det unntakstilstand. Da det var i Paris, det var folk som brante biler og masse tog og demonstrasjoner i Paris for noen år siden, så ble unntakstilstand erklært, og plutselig så har politikere ekstraordinære makter til å gjøre nesten hva de vil. Så den tradisjonen er sentral til den politiske refleksjonen til disse folkeslag. Og særlig Thomas Hobbes kan vi si at han sier jo mer krise det er, jo mer politisk makt vi kan rettferdiggjøre. Men interessant nok, selv om unntakstilstand er en begrenset fenomen, og et fenomen som vi bare ser som sagt når det er brann, og når det er rett og slett unntak, eller state of emergency, som det heter på engelsk, så kan vi også se det som en generell politisk trekk, og som en kjerne til stort sett all politisk refleksjon og statsvitenskapelig refleksjon fra Hobbes og utover. Og det er kanskje bekymrende at det er et fenomen som har rettferdiggjort absolutt makt, som også ligger til grunn
for våre ideer om enhver politisk makt i den europeiske tradisjonen. Og det er derfra kanskje at vi kan kritisere den utøvende makten som er på plass i dagens Norge, i dagens Europa.